God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag søker jeg. Ok, what theme? Dodgeball, giraff, yeti, vampire, robbery. Ok, hvordan, hva i alle dager skal jeg velge egentlig her? Vi skal bygge en giraff. Ja vel. Ok, så skal vi bygge en giraff altså. Det er sånn det blir ekstremt, ekstremt interessant. Ok, så først og fremst, hvordan ser egentlig en giraff ut? Det er vel egentlig det største spørsmålet, og den ser vel noenlunde sånn her ut. Jeg gjør ikke en avansert egentlig det tatt, jeg bare lager det så simpelt som overhodet mulig egentlig, fordi at kreativiteten min, eller hvilken kreativitet, den har ikke jeg. For å si det sånn, jeg er elendig til å bygge. Og så begynner jeg magen her, det er som sikkert mer å se som en skilpadde egentlig enn en giraff. Så der har du liksom meg. Yes. Men forhåpentligvis så håper det blir bra da. 4 minutter var spesielt på hvor mye du skal plage meg med den uten da. Her kommer også til å bli hodet også. Hvordan hodet kommer til å bli, det er jeg veldig, veldig usikker på. Den har vi her. Og så må vi også ha noen fete øyne. Ta bare svart farge på dem igjen. Siden jeg er jo så fargerik. Eller dette skal bli min egen kule giraff. Der da, det begynner å ligne på noe, ikke? Begynner å ligne på en giraff, ikke? Jeg synes det ligner ganske meget bra på en giraff, dere her også. Nå er jeg ganske imponert over meg selv også. Det ser ut som en giraff da, hallo, ikke da? Her har vi ørene, her har vi nasa. Eller snabel, eller hva inn dere er giraffene her. Jeg aner egentlig hva en giraff har. Men jeg synes det blir meget imponerende. Jeg er ganske fornøyd da. Kanskje jeg kan jobbe litt mer med kroppen, nå som jeg har, hvor lang tid har jeg? 2 minutter. Det har ganske lang tid på å begynne på kroppen altså. Så jeg kan begynne å forme den lærere for litt renne. Så da har vi 1 minutt igjen til å slå jeg litt renne tid. Jeg vet ikke hva jeg kan improve på den her. Jo, selvfølgelig. Giraffa, de har jo sånne svarte, eller ikke svarte prikker. Grey, de har heller ikke gråe, men de har litt mer brune sånne prikker på seg. Nå ser jeg egentlig litt ut som en rotten banan, men det får de bare ta også gjør. Men giraffen her blir ikke så veldig... Eller jo, den ble faktisk mye bedre enn jeg har forventet. Jeg trodde den skulle bli sånn skikkelig, skikkelig dårlig, men den ble jo overhovedet ikke det i det hele tatt. 30 sekunder igjen, ja. Du er bra, batter meg artig du, kompis. Smekk ferdig, superbra. Vart en superfin giraff. Må jo være litt overfladisk og skryte litt av seg selv når jeg lager en så bra giraff. For det er som den første også. Jeg skal ta oss mot Legendary på den, fordi at den her var rett og slett smashing. Den var legendarisk. Så jeg håper virkelig den her går med seg, hvis ikke det blir jeg lei meg. Så her er den også bygden ganske simpelt, som jeg tenkte å gjøre det. Den skal få ganske, ok, den er good, den er helt ok. Ikke sånn, wow, men den var helt ok. Den her var egentlig ok. Jeg mente forrige var good, og den her var ok. Den her ser jo ikke ut som en giraffe egentlig helt tatt. Her har vi kommet på litt av nesten det samme som jeg hadde. Ok, den er helt grei. Jeg ser på en måte en giraff. Om det var en Pikachu eller en giraff, det var jeg litt sikker på. Men her også, litt av en Back to the Future giraff. Skjer ganske bra, kjenner som en stor katt. Egentlig, men det var lartig. Her ja, her begynner vi å snakke for det. Den her var jo kjempekul da, det var egentlig ganske good. Det var ganske bra. Well done, buddy. Purple Kitty 21 har også fått den og noenlunde ringene. Ikke akkurat en giraff, men det skjer allerede at du har prøvd å lage en giraff. Skjer mer som en hund egentlig, misfostret hund eller en katt. Men det er noe så. Hva står det her da? Giraffe 911, den får super på meg. Får kanskje minuspoeng, men sånn er det, for det var ikke bra den her også. Skjønne giraff, ok. Jeg våter egentlig litt fra på hvordan jeg ser det litt selv. Hvis det er helt tull sånn som dere har forrige var, så tar jeg super poop. Jeg bruker ikke poop, men jeg tar ok og good egentlig på at jeg ser hva det er. For eksempel her, det skjer jo at han har prøvd alle for at han lager giraff, men han svann. Selvfølgelig, det var jo kjempefin, det var kjempegodt, kjempebra. Jeg kom faktisk på en ganske fin tredjeplass, og det er jeg veldig, veldig stolt på. Han der gjorde det ganske simpelt, ganske enkelt. Jeg har ikke klart det der i alle fall, hvis du spør meg. Men han klarte det veldig, veldig bra. Det gjorde han så absolutt. Så derfor tenker jeg at vi tar en runde til, for det her var egentlig ganske artig. Ok, så vi kan lage en pickaxe, Elvis, Turtle, Olympics eller Santa Claus. Jeg vil ta pickaxe, da. Pickaxe hørtes ganske enkelt ut, så vær snill, stem på pickaxe, vær snill, ikke stem på Santa Claus, vær snill, ikke ta oss gjøre det. Slutt å stemme på Unison, og vi skal faktisk bygge en turtle i morgen her. Ok, jeg har bygd skilpadden her veldig, veldig mange ganger. Ikke akkurat den her, men... altså, hallo!
Jeg klarer ikke å bygge en skilpadde i Minecraft. Det går ikke. Jeg har prøvd så mange ganger. Men alle sammen vet jo det helt innerst inn at jeg klarer ikke å bygge en skilpadde. Ok, men i alle fall, vi tar noe og kjører på. Vi prøver. Så jeg gir i alle fall ikke opp med å klare å tegne en skilpadde. Eller ikke tegne, men å lage en skilpadde. Så vi starter sånn som det her. Sånn, der. Nå ble det ikke akkurat helt muy bien perfecto. Men det skal jeg i alle fall klare her. Der, og så ender vi inn der. Og da har vi egentlig en ganske fin skilpadderumpe. Egentlig si, ganske sexy. Kan vi egentlig ganske påstå å si det også. Ganske sexy skilpadderumpe. Sånn, supert, det vil jeg si. Men vi må selvfølgelig fortsette på den her også. Vi fortsetter litt lenger. Men her skal vi få til å klare en liten sånn, på en måte en samme ending. Eller ikke akkurat samme ending, men på en måte en sånn ending. Sånn det ikke blir helt klisj-lik liksom. Sånn en helt porters der. Så da må vi også lage en fot her også. Selvfølgelig så må han her foten, den skilpadden her også. Så heldig skal han få lov til å være. Å få en fot. Midt i trynet. Veldig snart. Ikke lenge fra i alle fall. Nei, jeg tuller bare. Skilpadden her kan jo for så vidt egentlig ganske bli ganske nice da. Selv om jeg har bare sånn 2 minutter igjen. Og jeg har begynt å få ganske panikk egentlig. Så jeg tror jeg må begynne å lage det der skjellet til igjen. Da skal jeg ta og bruke brown. Men en ting jeg i alle fall ikke gjør, og det er gi opp. Det skjer ikke. Jeg kommer ikke til å gi opp på det der. Men jeg skal bli bra, så å si. Sånn, der. Lime hardened clay. Vi må ta og lage litt samme hode, sånn som vi laget i sted, tenker jeg. Hvis vi får det til. Jeg tror ikke vi får det til egentlig ikke helt tatt. Det er for at de har ikke, eller skilpadden har jo ikke nebb, for å si det sånn. Hvis vi lager en sånn da. På en eller annen måte så skal det her være hodet. Mange av dere kjenner ikke garantert å begynne å flyre meg når dere ser denne skilpadden her. For denne ser jo helt på trynet ut. Skjer som om den har fått et miserabelt liv. Beklager. Ok, 30 sekunder igjen da. Ok, den er greit. Vi må da begynne å tenke litt fortere på hvordan denne skilpadden skal være. Skal han ha øyenlokk, skulle jeg si. Skal han ha øyenvippa. Skal han ha litt mascara. Hvordan skal vi lage den? Kan ikke skjønne sånn her, det ser jo helt ferdig ut. Sånn, og så må jeg tenke på den. Ja, ok, greit. Jeg blir ikke ferdig med den her. Jeg får panikk, jeg vet ikke i det hele tatt. Der er akkurat hvordan her blir. Så den ble selv som har krasjet med veggen. Forhåpentligvis så klarte jeg litt bedre enn her. Det ser ut som det skal være en skilpadde, og da gir jeg den ganske ok. Men der var jo egentlig opp ned, så det var jo kjempeartig. Her også. Her er også her, den er kjempekult. Du trenger ikke å lage akkurat sånn skilpadde. Jeg kan lage litt den selv, det tenker jeg på. Når jeg tenker på skilpadde, så tenker jeg seriøst på en skilpadde. Jeg tenker ikke så langt som den her. Så absolutt ikke. Her også, det ser jo ut som en, tror i hvert fall en skilpadde, eller en bil, eller en båt, eller en fugle, eller hva en ræva. Skjer som en skilpadde i hvert fall. Her også, superenkelt, superbra. Sånn som en sånn liten sånn skilpaddebaby. Kjempeartig. Jeg har begynt å tenke litt mer utenfor boksen, for jeg er veldig sånn, tenker veldig mye innenfor boksen, ikke utenfor. Når jeg hører ordet skilpadde, så lager jeg en skilpadde på hvordan liksom, jeg vet ikke det. Det vet jeg ikke heller, så jeg tenker, det er bare OK på den egentlig. Jeg var sikkert glad for det. Her også, denne var egentlig ganske good. Denne så jo ganske bra kava også, faktisk. Mye bedre enn min. Vil jeg til å påstå, her er min også. Ja, her ser dere min. Har begynt ganske bra. Synes jeg var ganske fornøyd med den enkle kroppen der. Men her ble jeg ikke fornøyd, for det her ser ut som det krasjet. Rett og slett. Her også, denne var jo ganske ok. Kan jeg plukke opp litt sånn? Det kan jeg ikke. Her også, det ser jo ut som en skilpadde. Her vet jeg ikke hva jeg er. Her ser det som en pyramide. Som har krasjet, som en bæsj som har krasjet. Den får du se det super, for her ser jeg ikke hva som er. Her også har de laget noen spennende greier. Åh, den var egentlig ganske kul da. Den ble det good, for her ser det ut som det har blitt ganske bra kreativitet. Noe som jeg selvfølgelig ikke har. Her også, den her føler jeg kjente å gå av med seeren, for den her var jo kjempekul egentlig. Den her skal jeg få til good, for den her var ganske bra. Den var stille, den her likte jeg ganske godt. Her også, her hadde jeg tid til å lage litt rundt da, 2 stykker. Ja, den var helt ok. Se at det er skilpadde, det var helt grei. Og her er det en pixelart av en skilpadde på veien der. Rykte litt Google, egentlig. Men den får ok med. Den er veldig grei. Og så har vi også en ny pixelart også. Kjempebra. Og denne er en skilpadde. Litt usikker på. Tror muligens er en skilpadde. Men den har fått sånn her som vant til. Vi kom på 11.plass. 11.plass, altså 8.plass. Så vi kom på neste 10.plass. Så der ser vi litt på hvor fantastisk flink jeg er til å...
på å lage skilpadde Minecraft. Det klarer jeg heller, det klarer jeg så absolutt ikke. Jeg har fått det temaet mange ganger, men det er noe jeg bare rett og slett ikke får til. Men i alle fall, hvis du likte videoen her, så har det vært kjempegult om du kunne legge en tommel opp til her og kommentere hva du synes i kommentarfeltet, så får du ta og abonner på meg hvis du ikke har gjort det fra før. Og så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ok, ha det bra.